11 måter å bruke det lille ordet da på. Det er et ord som du hører ofte på norsk, og vi bruker det på forskjellige måter. Her kommer 11 varianter. Er du klar? Ta frem penn og papir, så du kan ta noen notater. Den enkleste er da, når vi snakker om tiden før, altså noe som er ferdig, ikke sant? Da jeg var barn, spilte jeg fotball. Det er liksom den mest vanlige. Vi kan også bruke det når vi har to setninger hvor vi sammenligner noe. Da kjørte han ikke bil, nå kjører han bil. Da snakket jeg ikke norsk, nå snakker jeg norsk. Da er det de to setningene sammen. Neste, jeg kan også bruke da når jeg snakker om fremtiden. Da sier jeg ikke det ordet så veldig sterkt, bare litt sånn inni setningen. Når vi skal til England, da skal vi ha det gøy. Da skal vi ha det gøy. Veldig trygg, lett. Når huset er ryddet, da skal vi slappe av. Ikke da, men da. Da skal vi slappe av. Dette er om fremtid. Jeg kan bruke det som deretter eller så når jeg snakker om rekkefølge. Jeg har fortalt om noen som er på reise, og så til slutt, da kjørte de inn i Sverige. Eller, da var hun usikker på hva som var riktig. Hun studerte grammatikk, hadde gjort mange oppgaver, men så kom hun til noe som var vanskelig. Da var hun usikker på hva som var riktig. Rekkefølge. Stakkars dere som må lære dette her. Jeg føler med dere. Da på utrop. Wow, høyt, høyt. Nei, men karense da! Nei, men. Og så han da. For eksempel, det er en mann som har kjørt bil i fylla. Han har drukket alkohol og kjørt bil. For eksempel, Kjetil har kjørt i fylla. Og så han da! Da sier jeg det høyt. Eller så mange som klager mye sier, hufta, eller ufta. Det er også litt sånn høyt. Med ironi kan jeg bruke det. Når jeg er ironi, da sier jeg en ting, men jeg mener motsatt. Jaså da! Eller, ja da, ja da! Hvis jeg sier ja da på den måten, da mener jeg egentlig nei. Går det greit at jeg jobber overtid i dag? Ja da! Det betyr egentlig nei. Eller, er det noe problem at du lager middag? Nei da. Det er ironi. Da betyr det egentlig nei. Nei da. Nei da. Vanskelig. Da kan vi også bruke om tid, og det kan starte en leddsetning. Altså ikke om tid som det som var før. Ja, litt sånn blandet. Her er det om det som var før da. Da bursdagen kom, snødde det veldig mye. Her nede, vi lever i en tid da det er lett å holde kontakten. Da om tid. Vanskelig. Jeg lever i en tid da det er lett å bruke sosiale medier. For eksempel. Da som en konjunksjon når vi snakker om årsak, grunnen til noe. Dette er litt gammeldags måte, så den er ikke så ofte brukt. Da alle aksepterte betingelsene ble kontrakten signert. Eller så det kan bety sånn som ettersom alle aksepterte betingelsene. Eller da de ikke er uenige går det bra. Altså vi kan bruke det som ettersom. Ettersom de ikke er uenige går det bra. Mer. Da, når vi snakker om en sammenheng, vi vet hva vi snakker om, vi vet konteksten. Da blir det bedre. Da vet jeg hva som blir bedre utifra samtalen eller teksten jeg har jobbet med eller lest eller snakket om. Ja, da så. Dette går tilbake til en sammenheng. Hun kan ikke komme for hun er syk. Ja, da så.
som i sammenhengen med at hun er syk, og ja, da forstår jeg at hun ikke kan komme. Hvordan da, mener du? For eksempel, jeg skal designe en ny webside. Sammenheng, webside. Spørsmål. Hvordan da, mener du? Altså, da går jeg tilbake til sammenhengen, det er websiden. Vi, og da særlig du, er sliten. Først så snakker jeg om en sammenheng, du og jeg. Og så går jeg spesifikt inn på hvem. Vi, og da særlig du, er sliten. For eksempel, dere som ser på YouTube, og da særlig dere som er på et høyere nivå, synes kanskje denne videoen er nyttig. Kan bruke da om likevel, enda, vel, nå eller så. Det gikk da fint. Samme som det gikk vel fint. Eller, jeg mener da det. Sånn, jeg mener enda det, eller jeg mener likevel det. Det må da vel gå greit. Her har jeg både da og vel. Hun er da 18 år og vet best selv. Sant? Hun er vel 18 år. Hun er da 18 år og vet best selv. Mere? Er du klar? Mere, mere? Ok. Da som konkluderende når jeg skal understreke noe litt sånn mere, litt sterkere. Så ble det da endelig ferie. Jeg kan si så ble det endelig ferie, men hvis jeg bruker da inn her, så er det litt sterkere. Så ble det da endelig ferie. Ha det da. Da sier jeg ha det, men jeg sier da som at nå er det ha det bra, når jeg går. Så bra da. Da er det for å understreke, det var veldig bra. Og for å gjøre det enda sterkere. Så bra da. Så da så. Å ja, absolutt. Da. Da som i kraftuttrykk, hvis vi er litt sinte. Det var da som svarte. Da er jeg sint. Det var da som svarte. Det var da som bare. Sint uttrykk. Det var da som bare. Bilen stopper. Får ikke liv i bilen. Det var da som svarte. Det er ikke så veldig fint å si det da. Da. Ja da. Da har jeg laget en video om da da. Jeg har jo flere videoer om da. Jeg har video om når og da. Og jeg har video om ja da, nei da, jo da. Men dette var en video om da på alle mulige måter. Nå har det 11 forskjellige varianter. Så da kan du kose deg. Se på videoen på nytt. Stoppe, notere. Og kanskje du kan prøve å skrive en setning til slutt, der du bruker da, kanskje om fortiden, kanskje som ironi, kanskje for å understreke noe. Du kan prøve deg litt frem. Lykke til med det da! Ha det da!